Hei og velkommen til Livet, en reise i farger og følelser. Og i kveld så skal vi snakke litt om hvor viktig det at du har noen som faktisk tror på deg. Synes du at det viktig at, eller det viktig for deg at noen tror på deg og holder på en måte visjonen din oppe, så skriv gjerne ja i kommentarfeltet under, for at jeg blir så glad hvis du med og engasjerer deg og skriver spørsmål og sånne ting. Det så mye gøyere når vi på en måte kan ha en sånn toveis kommunikasjon. Så gjerne skriv inn kommentarer og spørsmål underveis. Vi kommer til å holde på sånn en presentasjon i cirka 30 minutter, og så kommer vi til å ta spørsmål på slutten av sendingen. Og gjerne engasjer deg, lik og kommenter, og gjerne del dette innlegget om du synes dette, om andre også kan være interessert i noe av dette her. Og jeg har jo også en gjest i dag, og denne gjesten en dame som skaper magiske ting fra sitt hjerte. Og det gir utrolig god hjelp til andre. Så det har jeg selv fått erfare. Og velkommen og tusen takk for at du med her i kveld, Ingeborg Omdal Likseth. Jo, hei Anita, og tusen takk for invitasjonen, for at jeg fikk være med. Skape magi fra hjertet, det var litt av en intro. Ja, det jo, men du gjør jo det. Du har jo på en måte, sånn som jeg kjenner deg, og har kjent deg nå i 6 år, tenker jeg. Så tenker jeg at det er jo akkurat det du gjør. Du skaper magi fra hjertet. Det jo, du ser mennesker som jeg aldri har opplevd. Noen ser andre før, altså. Det er bare en måte å leve livet på. Og det er ikke et valg jeg egentlig har tatt på grunn til å se folk hele tiden. Det har blitt sånn. Ja. Det har blitt sånn at mennesker har kommet inn i livet mitt som kanskje har trengt noe ekstra. Og så har det jo vært tider hvor jeg har trengt litt ekstra selv. Jeg har blitt ganske opprørt over hvor utilgjengelig tilbudssystemet vårt egentlig er. Mm. Ja, så det det som grunnen til at du, eller hva egentlig grunnen da, til at du hjelper, der du hjelper så utrolig mange på så utrolig mange forskjellige områder? Ja, det har vekslet med områder opp igjennom årene som har gått, og likevel så er det samme feltet. Det alltid i forhold til det å tro på et individ og lære og trene individet til å tro på seg selv. For det å tro på at du verdifull, og at du i stand til å gjennomføre og leve det livet du ønsker deg, det essensielt. Og så kan det være at det livet det kan være så enkelt som at du drømmer om å starte en egen bedrift, eller det kan være at du drømmer om å være fri i den formen at du tør å gå ut og være deg selv. Drømmer om å gå tilbake til skolen, drømmer om å komme inn i en jobb, om å møte mennesker fra andre land. Det kan være så mange forskjellige ting. Og så er det da hvis ikke du har tillit til at du kan, så blir det egentlig ikke noe av. Så det å gi folk tro på seg selv, det er som livet mitt har blitt. Det som jeg holder på i forskjellige felt, jeg har det rett i. Jeg har jo noen som tror på meg, som har gjort det mulig for meg å gjennomføre alle de prosjektene som jeg har gjort. Ja. Det jo de nydelige, skjønne døtrene mine, da, som jeg selvfølgelig elsker overalt på denne jord. Ja. Som vi ser her, de har jammen måttet tåle ganske mye og hatt en mamma som har vært veldig travel og veldig opptatt av å bidra. Og de har også vært med på å gjøre det mulig for meg å bidra så mye til andre i samfunnet som jeg har tatt eller har gjort da, til nå. Og selvfølgelig også en mann som står bak og har tillit og tro på at det mulig det vi gjør. Jeg vet jo at jeg kjenner jo noen av disse fantastiske jentene dine, og jeg tenker at de har jo en mamma som alle vil ha en bit av. Så jeg tenker at det ikke sikkert at det alltid har vært like lett. Da. Det kan ikke jeg svare helt på, det må nesten spørre de jo. Vi veldig vant til å dele. Vi hadde jo et åpent hus med veldig mange besøk, og mange mennesker som trang ekstra omsorg og tilsyn når de kom på besøk. Så vi jo vant til å dele meg med andre, det det. Og det tror jeg de bare har hatt glede av. De jo alle
hatt utdannelser innenfor dette å jobbe med mennesker. En mastergradert pedagog og to sykepleiere med spesialutdanning i tillegg. Så de er jo i beskjeften hjelper mennesker de også. Ja, de har jo samme tankegang som deg. Da. De har på en måte fått mye av deg, tenker jeg, i seg og gjør det samme og ser verdien i det å hjelpe andre. Ja, de gjør det i hvert fall, så jeg regner med at de ser verdien i det på vidt forskjellige felter i dag, selvfølgelig. Det er bare en som jobber nå i selskapet sammen med meg med det vi gjør i disse dager, som er leadership for barn og unge. Mens alle tre har jo vært inne og jobbet for meg i mange omganger og i mange forskjellige felter. Hun eldste var jo med meg på turné allerede som 14-åring og var assistenten min ute på workshop i kommunen-Norge. Kjempespennende. Men du har jo også reist mye. Jeg vet at dette bildet er fra Kroatia. Det stemmer. Kan du fortelle litt om... Det var vel egentlig der det jeg gjør i dag startet. Fordi en som heter Steinar Østgaard, som dessverre døde altfor tidlig, han jobbet for Norad, og jeg fikk være med han i oppdrag fra Norad for å jobbe med krigsoffre i Kroatia. Og det var en gruppe. Ja. På 20 ungdommer som var fra 16 år oppover. Og oppdraget var å lære de å drive egen næring, fordi alt dette her bildet som du ser her, det er fra Vukovar, og der var jo stort sett alt hjemme med jorda, og jeg bodde i Usiek, og der var også bygningene mer eller mindre på dette vis. Det bor folk der, selv om ikke det ser sånn ut. Og det å komme inn i det bygningen. Der bor også folk, ja, i, ikke den etasjen der uten vinduer, men den inne der bor folk i. Ja. Hotellet som jeg bodde på hadde en digert bombehull i veggen, og det var jo en veldig spesiell situasjon for en som har kommet fra et så trygge forhold som jeg har vokst opp i her i Norge. Så var det veldig, det var krevende å stå i den situasjonen og måtte gå på ferske asfaltstier, for jeg kunne ikke gå på utsiden av stiene, for der var det miner, og de var ikke rydda vekk enda. Der fikk jeg en gruppe med ungdom fra 16 år oppover som da skulle lære å tenke egen næring og etablere noe å tjene egen midler på. Og egentlig så var jo de mest opptatt av å dø, fordi de hadde jo mistet alt de eide hadde, og hadde egentlig ikke motivasjon til å starte et nytt liv. Så oppgaven ble egentlig å motivere dem til å like den de var blitt. Kanskje uten en arm, og kanskje uten et bein, kanskje uten begge beina. Og kanskje uten foreldre, uten søsken, og likevel være glad for den de er. Det var ikke så veldig vanskelig å motivere dem til å bli glad i å leve. Men så var det mer det sånn, hva skal de leve av? Så da kom jo omsider til tema også at de skulle lære å drive egen business. Det ble to produksjonsselskaper ut av de 20 som etter hvert ble 16. Det var en som tok livet sitt, og en som forsvant fra jordens overflate. Ingen vet hvem han ble. Men det ble to produksjonsteam innenfor audiovisuelle retninger. Da. Det ene ble grafisk design, og det andre ble interproduksjon. Var det noe du hadde i privat regi, eller var det noe du ble sendt av en organisasjon for å gjøre? Det var Norad som betalte og bestilte dette. Og jeg gjorde det jo i regi av det som den gangen het Lykset Videoproduksjon. For det var det første selskapet jeg etablerte. Og det etablerte jeg fordi jeg ønsket å lage filmer om de menneskene som folk ikke vil høre på i samfunnet. De som ikke har noe stemme. Hele selskapet ble etablert bare for å lage informasjonsfilm om områder i samfunnet som ikke er informert godt nok om å gi de stemmen som ikke ble hørt, en stemme ut gjennom video da, og gjennom film. Det var jo hele hensikten i selskapet. Og det ene tok det andre med seg. Fordi det samfunnsengasjementet som jeg åpenbart må ha vært synlig på den gangen i forhold til den jeg lagde filmer for, det gjorde jo at jeg fikk denne kontakten i Norad også. Og ble sendt ned dit. Og hadde to fantastiske år i Kroatia. Jeg var jo hjemme selvfølgelig. Jeg bodde ikke i 2 år. Da frem og tilbake. Jeg fikk jo da jobbe med jeg fikk en gruppe som hadde inneholdt alle ungdommer fra de landene som hadde da kriget.
Og målet var jo da også å skape en fredelig kommunikasjon disse unge imellom. Så det programmet som jeg da utviklet der nede, som Frog I dag, det heter Fredsskapende kommunikasjon, heter den gangen. Det det programmet som I dag Frog. Det startet I 1998, det tok 8 år å utvikle det til et ferdig produkt. Ja, så du, det på en måte forgrunnen til Frog som du driver nå, det som en start på det. Ja. Det en start på det. Det har vært mange svinger hit. Mildt sagt, mange svinger for å komme hit Frog I dag. Det har jo vært mange andre prosjekter før Frog, som alle har vært med å påvirke det Frog I dag. Her for eksempel, her har vi et bilde fra Italia I Torino, hvor jeg var hvert år I 10 år, og fikk jobbe med ungdom fra hele Europa, som vi da samlet I Italia. De kunne være mellom 30 og 50 stykker, og de var fra 16 år. Og de gikk da på en workshop som het Media, Identitet og Tilhørighet. Hvor de lærte å kommunisere, lærte å bli tydelig på seg selv, lærte å uttrykke hva de ønsket seg, lærte å forstå at det å ha et mål I livet, det kan være viktig når du ikke vet hva du vil, så får du heller ikke ting til å skje. Og så lærte de å produsere film. Det var veldig mye audiovisuelt I begynnelsen av dette medieidentitetet. Det går det er ingen av de som jo, han foran der italiensk, og de tre andre fra tre andre land. Men det som du også driver med her, det handler jo liksom om de som på en måte har mistet mye da. Som har hatt det veldig. Ja. Alle de som gikk på de workshopene, det jo ungdom I utenforskap. Dette ikke ungdom som kommer fra en skole eller en velorganisert liv. De kommer fra, noen kommer direkte fra liv ut på gata, og andre kommer fra organisasjoner som jobber med barn og unge I systematiserte hjem, eller I institusjoner hvor de, det heter å bo, jeg vil kalle det oppholde seg, for noe av det ganske ydmykende forhold. Ikke ydmykende, det feil å si, men mindreverdige da. Det vanskelig å kjenne på selvrespekt for disse ungdommene her, under noen av de forholdene noen av de bor I. Kanskje spesielt noen av de som kom fra Marokko, hadde veldig spesielle forhold rundt seg. De veldig opptatt av likeverdighet, og det, de opptatt av å bli sett, de opptatt av å bli hørt. Det ikke så lett for dem. Det ikke så mange som egentlig spør de spørsmål, og I hvert fall ikke hører på svaret. Det tar litt tid. Ja, da vil jeg tro at du kom inn som en glede inn I livet dem, synes jeg helt sikker på, I hvert fall med din, at du, din evne til å se mennesker, og, og på en måte gi dem støtte og tro på seg selv, det, det vil jeg tro, altså. Har du kontakt med de folk? Jeg har, det begynner vel å bli drøye 3000 som har gått gjennom forskjellige program som jeg har vært med på. Og jeg har jo ikke kontakt med alle, men jeg får veldig mye hyggelige hilsener når de har lykkes. Det de kaller å lykkes, det handler altså om å stole på seg selv. Når jeg lykkes sånn, så det sånn at det veldig mange som tror at det lykkes har med penger og bil og hus å gjøre. Det ikke det jeg snakker om I det hele tatt. Når de har fort å stole på seg selv og ta valg I livet sitt som bra for dem. Ut av rus, ut av kriminalitet, inn på en litt smalere sti, hvor de går på skole og de I jobb. Jeg får hilsener når de føler at de har kommet I mål, og det veldig hyggelig. Og her, som jeg vil si, I det italienske samarbeidet, så det to personer som jeg har lyst til å nevne, og det Andrea Serafini, som min italienske kollega, og Inge Fagerbakk, som min norske kollega på alle disse workshopene. Det har gjort dette mulig, og at jeg har vært så heldig at jeg har fått lov å drive. Klokka 10 reiste I Italia på siden 2013 eller 2012, tror jeg. Det jo kulde. Men du har de, det de som fortsatt driver det prosjektet der nede, eller? Ja da, Inge Fagerbakk og Andrea Serafini, de kjører årlig en sånn workshop med da litt mindre fokus på det faget jeg leverer. Og mer fokus på selve filmen og produksjonen av film. Ja. Her har vi et bilde fra... Det Frog. Det Frog I Spania, I Barcelona. Og det en organisasjon, La Pedrera heter de, som da jobber med barn og unge som bor I
i boliger eller i spesielle hjem. Og her fikk vi jobbe da og med våre spanske partnere som vi utdannet som frontrenere. De to smukke herremenn som sitter på hver sin side der. De spanske frontrenere som leverte flere frontprogram i Spania. Men hadde du da blitt, ja, var du mer på en måte klar på hva Frog skulle gå ut på, eller kom det på, ble veien til underveis der også? Liksom var det, det tok 8 år å utvikle det, og det var under utprøving av prosjekter i veldig mange land. Jeg var i tillegg til Italia, så var jeg i Finland hvert eneste år, eller flere år i Finland og i Irland, og gjorde det samme med irske ungdommer og finske ungdommer. I Italia så var det ungdommer fra hele Europa. Her i Spania så var det spanske ungdommer som går på frontkurs. Og da, når de gikk, så var det på en måte en ferdig modell for de aller yngste. Disse var 12, 13, 14 år, og de lagde noen utrolig sterke beskrivelser av hvordan de opplevde livet sitt, og hvordan de ville leve livet sitt. Sterk kost, mange sterke historier. Ja. Ja, det er jo tøft å høre på alle historiene også, tenker jeg da. Ja, her, Pernille Bakke Design, hvis du ser på. Dette tenker jeg hun husker. Her var vi i Ballangen i en uke og hadde 109 15-åringer. Det skulle du prøve en gang, Anita. Ok, ja. 109 15-åringer i 10 dager. Ja. I en gymsal som vi da skulle trene på leadership. Og så var det et element av kunst inne her, som Pernille var ansvarlig for. Og så var det da selvfølgelig også visuelle produksjoner som vi var da igjen. Andrea Serafini fra Italia kom til Lofoten, der i Ballangen. Og Inge Fagerbrak, som egentlig da kom fra universitetet i Finland, var da i Ballangen og ledet dette. Med 109 15-åringer. Det var et gigantprosjekt. Da, hvis du ser på veggen der, ikke der jeg står, men sånn litt foran meg der, så ser du det er noen farger, oransje og blått og sånn. Det egentlig et puslespill som 6 meter langt og 3 meter høyt. Og det puslespillet har de da bygd. Og hele hensikten med puslespillet, det jo å samhandle basert på en verdi om hvordan du vil at din lille firkant skal være. Så bygde de fysisk små firkanter som var en del av et puslespill, og de fikk bygge sin firkant sånn som de ville at sitt liv skulle være. Litt dumt med firkanter kanskje, men det var bare fordi det var lettest for at det skulle limes på veggen etterpå. Det var et utrolig morsomt prosjekt. Da fikk de fra livsskiftredning. I mange lager. Men var det norske barn? Dette var dette fra den første ballangenturen, og da var det bare norske barn. Ja. Og etterpå så hadde vi vel 20 italienske gjester fra da vennskapsbyen Torino, som vi hadde da inne på skolen. Så da blir det fantastisk å trene engelsk for alle sammen. Alt foregår på engelsk. Og de får lære å kommunisere på en verdifull måte basert på hvem de er. Ikke bare hva de gjør, men også hvem de er. Og de er veldig lett gode. Det er veldig lett å trene så unge mennesker. Ja, og det som jeg tenker er, brukte dere mange av de, jeg har jo vært så heldig at jeg har fått være med på noen av deres treninger som en prøveklutt. Det stemmer, det har det vært, og vi var heldige. Ja. Og jeg tenker at mange av de oppgavene, det som dere gjør, da, som vi som er på den øvelsestadiet. Hvis jeg ungdommen der, så kan du fortelle litt om hva de lærer. Det er så utrolig lærerikt, personlig lærerikt, da. For at du ser deg selv på en helt annen måte. Det er så morsomt. Ja. Det kan jeg gjøre, hvis jeg får lov å hente noe. Ja. Det går bra. Det som jeg vil bare fortelle er at Ingeborg, jeg har vært så heldig å få være med på noen av de kursene hvor hun har lært opp Frog trenere. Og når hun har lært opp disse trenerne, så har de trengt noen å øve seg på. Og så har jeg vært så heldig å få lov til å være med noen ganger. Og da har jeg på en måte vært så imponert over de øvelsene som dere har da i dette Frog-kurset. Fordi at det er så bevisstgjørende i deg selv da. I hvert fall for meg så var det det. Mm. Ja.
Det jeg vet ikke om jeg får vist det, så jeg skal bare forsøke å vippe litt på skjermen min og se om jeg får fram denne lille matrioskaen, som liksom selve symbolet på hvordan vi jobber. Jeg vet ikke om det går. Ser du matrioskaen der nå? Ja, ja. Ja. Fordi, så når vi jobber med disse ungdommene, så jobber vi med å styrke identiteten, og at de skal tro på hvem de er, og ikke la andre styre hvem de er. Og da tar vi utgangspunkt i den her, som da er en demonstrasjon på de fem lagene vi jobber med. Det er selvfølgelig flere lag, men dette er bare vår måte å vise det til folk på. Så dette her er da det yttre som kan nå være Anita. Vi ser jo Anita, hvordan hun ser ut, og hvordan hun kler seg av alt det der. Det kan du ikke skjule. Det kan ingen andre heller. Og bakenfor der så har du jo selvfølgelig et lag til. Og det er da de andre tingene som er veldig lett å vise frem, og det er det du gjør. Hei, jeg heter Anita, og jeg jobber med kunst, blant annet, og det vet jo veldig mange. Og det er lett å dele. Det er lett å fortelle folk hva du gjør. Selv en ungdom som hverken går på skole eller jobber, kan godt si at det er gamer. Så er en ting delt. Eller, jeg gjør ingenting. Da har du fremdeles delt noe fra hva du gjør eller ikke gjør. Og så blir det veldig mye mer interessant, for når vi kommer til lag nummer tre, så snakker vi om egenskapene som gjør at du får til, eller ikke får til, å være det du ønsker å være. Egenskapene, kvalitetene. Da vet jo jeg om deg, Anita, hva du heter og hva du gjør, og jeg vet at du har en egenskap som er å være kreativ. Det er veldig enkelt, for det vet alle om deg. Og du er sånn som kanskje ikke så mange vet om seg selv. De vet at de heter og hvordan de ser ut og hva de gjør. Og så vet de noe om hva de liker eller ikke liker. Kanskje de er også i stand til å veldig lett si, hvor ungdom er lett til å si, jeg er tålmodig. Og så er det stopp på hva er det som er innenfor der. Der inne kommer da verdiene og følelsene. Hvis jeg spør deg, Anita, hvorfor er det viktig å være kreativ? Hvorfor er det viktig å være kreativ? Ja. Det er jo viktig fordi at jeg ønsker, fordi jeg gir meg glede. Gi deg glede. Hva skjer da når du er kreativ mer enn at du gir glede? Hva er det som skjer? Jeg går inn i flyt. Fri flyt. Ja. Skaper du noe? Jeg skaper noe, jeg går inn i flyt, og jeg blir glad, og jeg kjenner at jeg kan dele det, og, ja, og jeg blir inspirert. Og jeg går inn i meditasjon. Da holder vi oss fast i å skape, for å gjøre det veldig konkret og enkelt, for de som kanskje skal se litt hvordan vi jobber da. Så da er det Anita som jobber med kunst, og er kreativ, fordi å skape er viktig. Og da er det sånn at den ungdommen som gamer mye, er utholdende, fordi å vinne er viktig. Mm. Og da er det sånn at når du ikke får skapt, eller når du han ikke får vinne, så blir egenskapene som brukes til å vinne og til å skape med, de blir mindre effektive. Og når du da kommer inn til den innerste kjernen, som er liksom den autentiske Anita, eller den autentiske ungdommen, der inne som den autentiske identiteten bor, der blir det kaos når det ikke fungerer her ute. Og det er da de blir så ulykkelige at de, veldig mange av de også da har, går inn i dype depresjoner og inn i store angstanfall. Fordi når du heter Petter eller Paul, og du liker å game, du er utholdende fordi det er viktig å vinne, og så er det ikke alltid at du kan vinne i gaming. Og da blir den her ulykkelig. Og når den blir ulykkelig, så blir det vanskeligere å vinne. Og da blir egenskapen utholdende brukt til å holde deg selv nede, og så videre og så videre. Jeg kan prate om dette her i 4 timer, så jeg skal stoppe. Men vi jobber veldig systematisk med ungdommene, med metodisk trening, over ukesvis, og de går da inn i masse øvelser, hvor de får erfare, vi sier ikke at du er på den eller den måten. Alle må erfare det selv, og finne ut av det gjennom de øvelsene, som da dypdykker i de forskjellige lagene, som jeg viste med Matrioska. Altså det kan virke litt overfladisk, vist på denne måten, men vi går ganske dypt i de forskjellige lagene, som alle individer har. Det er ikke terapi. Vi fokuserer på alt det velfungerende, alt det friske, alt det som også er en sannhet, selv om en ung person har en diagnose, så er det mange andre sannheter om denne ungdommen. Jeg synes det er så fint, for det du forteller er egentlig det å lytte innover.
Det jo å lytte innover og innover og innover. Ikke sant? I lagene på hvem jeg, og hva ønsker egentlig jeg. Og det, jeg tenker det det som så utrolig viktig at dere gjør, fordi I hvert fall jeg visste ikke hvem jeg var, eller hva jeg ville, eller hva jeg ønsket for 10 år siden. Og jeg kollapsa jo, fordi at kroppen sa ifra at Anita, nå må du begynne å lytte til kroppen din, men jeg skjønte ikke hvordan jeg skulle gjøre det, og da kollapsa jeg i stedet. Jeg måtte bli tvinget til det, men I hvert fall ved å møte dere da, ved å møte deg og Frog, og så får I hvert fall ungdom en mulighet til å gå innover og lytte og få en ny vei da. Mulighet. Det gjør de, og heldigvis så har vi jo da hatt muligheten til å utdanne andre trenere I Norge, sånn at det flere I Norge som kan levere dette programmet. Og igjen da, så det jo kanskje spesielt den eldste datteren min som har vært med på å utvikle et sertifiseringsprogram. Altså Anoma har vært med å utvikle et sertifiseringsprogram som vi bruker på voksne mennesker som skal lære seg å bruke teknikken I Frog. Og som ja. I ettertid så har vel alle døtterne vært med på å få ut og utvikle de forskjellige verktøyene som en del av hele metoden I dag. Og heldigvis også så har jeg et fantastisk team rundt meg nede på kontoret som helt fabelaktig. De har ingen åpningstider og ingen lukketider, de bare rett og slett tilgjengelige og veldig supportive for meg når jeg ute og reiser kanskje I overkant litt mye. Og har I overkant litt lange dager, så de der til enhver tid, og det veldig deilig. Det gjør det mulig faktisk å jobbe I et så tungt segment, da, som det å skulle til enhver tid bidra I andre menneskers liv. Ja. Og jeg vil spørre dere som lytter også, dere som med og lytter her, om dere har noen spørsmål til Ingeborg, så gjerne skriv inn I kommentarfeltet, så skal vi ta disse spørsmålene etterpå. Mm. Og om du har noen spørsmål I forhold til... Ja, øvelser, meditasjon eller hva det går ut på så bare spør I vei så kommer Ingeborg til å svare på det så godt hun kan senere Jeg må si litt om det akkurat når du sier Anita at det øvelsene veldig konkrete I forhold til at de basert på neurofysiologi og de basert på det kognitive trening altså helt tradisjonell kognitiv trening og tradisjonell forskning, eller jeg kan ikke kalle det tradisjonell forskning rundt hvordan hjernen fungerer da. Og coaching teknikker og leadership så det satt sammen til et metodisk system som gjør da at vi har en suksessgrad på 78% av alle som går igjennom de kommer ut I skole eller jobb uansett utgangspunkt det det som så fantastisk Men en ting som jeg altså synes at dere har gjort veldig, som genialt, da, det at alle sitter I en ring og snakker sammen og backer opp hverandre. Det ikke bare dere som coacher og kursledere som der, men alle backer hverandre opp. Da. Mm, det gjør de. Og de blir veldig gode venner. Det vet jeg blant annet om det ene teamet fra Kroatia, som 20 år siden. Det ene teamet der, de fremdeles det teamet. Og de en del svenner. Det veldig hyggelig. Det vet jeg, for de sender jo julekort. Ja. Så hyggelig. Jeg ser et bilde som vekker. Ja. Bildene vekker veldig mange minner. Ja. Det vil jeg si. Det jo det veldig ofte når jeg blir provosert at jeg utvikler noe. Jeg synes jo at det tilbudet til barn og unge ufattelig dårlig for de som faller mellom alle stoler, og derfor hele produktet som vi har utviklet utviklet. Jeg synes ikke det gode nok tilbud, og jeg vet at det offentlige har ikke et tilbud til alle, og det private har ingen interesse I dette området. Derfor det sånn at jeg har startet å utvikle ting hele tiden. Det du ser her nå, det jo gründerdansen. Som kom I kjølvannet av etablererkontoret. For etablererkontoret jo også en sånn, et prosjekt som jeg startet fordi jeg skulle etablere eget og gikk I alle verdens korridorer I det offentlige uten å møte noe som helst forståelse. Det var det å starte eget. Jeg ble liksom frarådet. Nei, det synes jeg ikke du skal gjøre. Altså det å starte eget, du vet ikke hvor vanskelig det du. Nei, jeg gjør ikke det. Det var derfor jeg tenkte jeg skulle begynne. Å bli møtt på den måten når du har en drøm, det ganske knusende.
Så da ble jo etablererkontoret, fikk muligheten av det, av KN-unionen den gangen, og fylkeskommunen, var det vel, som finansierte den første utviklingen av etablererkontoret, som fremdeles eksisterer. Men jeg var den heldige som fikk lov å utvikle det den gangen. For at mennesker, små mennesker med kjempestore drømmer, skulle få lov å komme et sted, fortelle om drømmen sin, og så få slusa seg inn i systemet, i stedet for å springe på metalldører og jerndører og bli avvist, rett og slett. Så det var provoserende, og da ble etablererkontoret. Og det der, ja, jeg har jo selv på etablererkontoret. Jeg fikk jo faktisk kontorplass der når jeg startet min bedrift i 2013. Ja. Da fikk jeg gratis kontorplass. Så det var jeg kjempetakknemlig for, og jeg tenker at du får komme dit, og du får kurs i regnskap, du får kurs i annonser, altså det er så mange forskjellige ting som gründere trenger som gratis, som du kan få på etablererkontoret, så det liksom, du en gründer, så ta kontakt med etablererkontoret, hør hva de kan tilby deg av hjelp og informasjon. Det er så utrolig mye gratis hjelp du kan få der. Altså, takk til Ingeborg Lykseth for oss i Telemark, eller Grenland i hvert fall, som har fått lov til å liksom, få en bit av den kaka der. Det har vært helt fantastisk. For du startet den i 1998, eller? 1996, faktisk. Og så ja. ble det liksom mer kjent i 1998, men vi startet i 1996 i Tokyo, så vi har lagt år å utvikle det og bygge det. Og da igjen en fantastisk partner i Trine Tanstad, som dessverre ikke lever lenger. Hun var et fabelaktig menneske som var med å utvikle etablererkontoret. Ja. Drømmepartner den gangen. Det der å treffe de riktige menneskene til de riktige tidene, det også veldig avgjørende. Og det tror jeg. Jeg tror du kom inn i mitt liv akkurat når jeg trengte deg, så jeg tror at universet kommer med det vi trenger akkurat når vi trenger det. Ja, jeg liker å tro det jeg også. Ja. Gutta du ser der, de kom ikke sånn akkurat rett fra, jeg vil ikke kalle det universet, for den fakturaen som de sendte etterpå, den kommer ikke derfra. Det er kanskje det som også er utfordringen ved å være gründer, da, i hvert fall i startfasen, hvor utgiftene kanskje er litt høyere enn inntektene. Ja, dette her er jo da gründerdansen, som skulle være en TV-produksjon, fordi jeg ønsket da å gi oppmerksomhet til gründere, på et større nivå enn etablererkontoret. Jeg ønsket at det skulle bli masse blest rundt gründer i Norge, og var så ufattelig heldig at når vi hadde laget konseptet ferdig og pitchet det for NRK, så sa de, det var faktisk 22. desember, rett før jul, og 23. desember så ringte de og sa, vi tar det programmet. Og da var det å sette i gang og lage 6 episoder med gründerdansen. Og da bygde vi studio, hvis du går til neste bilde der, da bygde vi studio på Skottfoss bruk. Jeg synes jo fremdeles at det bildet er veldig lekkert, for det er jo et veldig lekkert studio, og vi hadde blant annet Ellen Horn, som også har gitt plass til mange menneskers drømmer, som jo er en ganske høyt, eller en meget kjent dame i Norge, da kanskje spesielt innen kultur. Både i forhold til at hun har vært teatersjef og minister og skuespiller. Og hun har også vært med på å la folk få lov å realisere drømmene sine. Så vi hadde jo henne som gjest i studio der oppe på Skottfoss bruk. Det studioet ble bygd egenhendig med bare hender av min mann. Og det var litt av en jobb, skal jeg fortelle deg. Ja, det var litt av en jobb. Men han hadde så trua på det å gi plass til gründere og la de med små drømmer, få en stor plass. Da hadde vi en konkurranse og fikk dele bort en hel million penger, som et ektepar fra Stavanger vant, fordi de hadde funnet opp en veldig smart barnesikringspakett. Ja. Gøy, gøy, gøy. Ja. Og her ser vi også et bilde fra Bosnia, var det det? Det er faktisk fra Ibsenhuset, men det er bosnisk. Det var også sånn galskap. Det var da var det fordi at det var i Ibsenåret, 2005 eller 2006 eller noe sånt, så var det, hadde vi lyst til å gjøre litt krus på Ibsen og gjøre det med unge stemmer. Så vi etablerte et prosjekt som vi kalte The Cube of Ibsen, hvor vi utlyste en kortfilmkonferanse til alle de samarbeidslandene vi hadde i Europa. Det var jo ganske mange.
og sendte ut en, lagde en webplattform i Hun og Hasten sammen med Bob Stian Nederland og igjen Pernille Bakke Design. Og den plattformen den kommuniserte da med ungdom ute i de forskjellige europeiske landene og ga 9 sitater av Henrik Ibsen. Sitater hvor han fremmer barn og kvinner. Så skulle de lage kortfilm på det. Tolke sitat og lage kortfilm, og det var en rørende affære. Og Bosnia her hadde da selvfølgelig, kanskje ikke bare selvfølgelig, men de hadde valgt et utdrag fra Nora, og laget en helt fantastisk kortfilm, som de vant. De vant 2,500 euro, som de fortalte meg året etterpå, når de kom til Norge på en ny workshop, at de fremdeles hadde penger igjen. Så de hadde klart i sin organisasjon bruke 25.000 cirka norske kroner i et helt år for å utnytte de mest mulig i forhold til å la andre få muligheter da, til å produsere film som dette handler om. Men det var mange vakre tolkninger av Henrik Ibsen altså. Det vil jeg si. Det var de som vant, eller? Henrik Ibsen. Det var de som vant Henrik Ibsen De vant festivalen, ja. Og da hadde vi fest på Ibsenhuset. Vi hadde 650 mennesker i salen, og vi hadde paperboys på scenen og greier. Det var veldig, veldig moro da. Galskap. Ja. Fullstendig galskap. Igjen. Altså, Ibsen, han gjorde jo det her for lenge, lenge siden. Han ga jo stemme til de som var svake i samfunnet. Og det synes jeg en fin trend å fortsette. Da synes jeg det fint å bruke han når vi fra Skien, og vi kan få brukt han da. Ja, det jo fantastisk at dere kan bruke Ibsen også, siden han fra Skien også, at dere har det som en sånn, ja, greie. Det var jo kjempelurt. Ja, Ibsen aktuell. Han jo. Han jo det. Han har jo vært det hele tiden på en måte, og jo veldig kjent, også langt utenfor Norge egentlig. Ja, når vi gjorde den konkurransen, så var vi jo veldig overrasket over at irske gategutter visste noe om Ibsen, men så visste de seg at de visste jo egentlig ikke noe om Ibsen, men de syntes den premien var så attraktiv, så de satsa ned og leste seg opp på Ibsen. Og lagde en helt fabelaktig kortfilm, de var så sikre på å vinne at de kom med det irske flagget på seg når de kom til konkurransen. Det var 7 irske gutter som hadde gjort en nydelig tolkning av et sitat av Henrik Ibsen, og lært seg Ibsen. Ja, så bra. Det kultur, du har jo kultur også, du har jo brukt på en måte kultur, og du har brukt altså det, du har finnet på en måte en måte å bruke kultur på for å skape kreativitet og glede og engasjement og alt, inspirasjon og alt det her. Ja, Ibsen funket veldig bra i så måte. Ja. Det var 67 ungdommer i Norge 10 dager i Skien, hvor vi hadde huset vi og besøkte Ibsen, alle Ibsens verdigheter selvfølgelig. Så de fikk en oppfølging på det, og de likte det veldig godt. Jeg trodde det skulle være en tung affære, og det var det ikke. Nei. Så det ikke så rart det neste bildet kommer nå, at du ble nominert til, hva var det, den modigste kvinnen i Norge i 2015, var det det? Ja, det må ha vært 15. Ja, jeg husker ikke. Det er som det er 15. Ja, jeg tror det er 15. Ja. Samme av det. Jeg vant ikke. Det ble i hvert fall nominert, og jeg tenker at det synes jeg var bare så fantastisk riktig at du ble nominert. Du skulle vinne også. Men det er jo selvfølgelig mange damer. Jeg var i finalen, og det var kjempegøy, og hun som vant var virkelig absolutt hun som skulle vinne. Jeg hadde trodd at det var hun Faten som skulle vinne, for hun var også i finalen, og det var det, jeg vil nesten si dessverre ikke. Det var, hun som vant var riktig vinner. Absolutt. Ja. En politikvinne. Men det jo fantastisk at du ble nominert, at du på en måte kom til finalen, og det jo stort da, at du er virkelig modig, en modig dame som har gjort utrolig mye bra. Det er veldig kort avstand mellom modig og dum. Det er ikke dum. Ikke dum, det er bare tøys. Dum dristig. Det vil jeg nok si at jeg kan være innimellom. Eller drømmer da. Du er en drømmefanger, ikke sant? Jeg tenker at det å være en drømmer handler også om å tørre å gjøre ting som andre ikke tror på, da.
Og da blir man jo litt sånn modig eller dum eller ja, hva som helst. Du sier jo om drist, Janita, for ingen dumme. Det kan gjøre dumme ting, men ingen dumme. Nei. Om drist, det vil jeg nok si at det kan være nærliggende å tenke at det nær innimellom så mye rart som jeg har vært villig til å kaste meg ut på og tåle veldig mye kjeft for. Fordi hele tiden så hensikten å skape et bedre samfunn, å skape en større toleranse og en større raushet for de som ikke er A4 mennesker, og skape et rom for de som ikke klarer å gå på skolen, eller klarer å jobbe, eller har ressurser rundt seg som gjør at de klarer i det hele tatt å takle sin egen hverdag, livsmestring på for godt. Så dette FROG-programmet, som nå det fokuset vi har, det jo et livsmestringsprogram. Og vi har flere og flere og flere og flere som søker seg inn i våre program rundt omkring i Norge. Og vi har jo leverandør i Brunndalen, i Trysil. Her nå jeg på Gjøvik, hvor vi trener opp tre nye supertrenere som skal ta seg av ungdom i Søndre Land. Vi har i Kristiansand. På Varodd så det supertrenere. Vi har folk rundt omkring i Norge som kan levere livsmestringsprogram, og vi tar ut ungdom fra hele Norge i Skien til å gå i disse programmene. Det det viktigste jeg kan gjøre. Jeg skal holde på til jeg 107 år, så jeg har mange år igjen. Ja. Det bildet du ser her gjengen som jeg hos akkurat nå. Her oppe i Gjøvik eller Håg da, i Søndre Land. Og her har de kastet... Jeg skal ikke si hva de har gjort forresten, for det hemmelig. Ja, det jo... De veldig fornøyde. Ja. De ser veldig fornøyde ut i hvert fall. Mm. Det det. Så det veldig. Ja. Jeg elsker jobben min, det må jeg bare si, Anita. Virkelig, hver eneste dag. Jeg aldri lei av jobben min. Det liksom ikke en jobb, det blir en måte å leve livet på. Og det finnes muligheter for alle mennesker til enhver tid, hver eneste dag, å gjøre noe for noen andre. Det veldig enkelt å gjøre noe for noen andre, eller for seg selv, eller for en slags selv. Det bare teknikker. Ja. Og det som så viktig, det som du gjør, da, som du så utrolig god på, at, sånn som jeg vet, hvertfall mange av de ungdommene som jeg har snakket med, jeg har vært på, også, dere har jo hatt sånn eksamen etter, eller sånn foredrag og sånn, når de ferdig på en måte. Og så har jeg fått lov til å være i salen og få høre på de utrolig flinke, dyktige ungdommene som står der og forteller om drømmene sine. Jeg synes det så fantastisk. De lager en egen film om drømmen sin. Og jeg tenker det så sterkt å se og høre de drømmene de har som de kanskje ikke visste egentlig før de kom til deg da, eller til kurset ditt og frog og sånne ting, men at dere har på en måte hjelpet dem, og da skreller disse lagene og åpne opp og la dem liksom gå inn i seg selv og kjenne etter og virkelig tørre og tro på at det faktisk finnes et godt liv, at du faktisk kan få et liv som hvor du kan være glad og ha det bra da. Ja, og det å få lov til å drømme, det superviktig. Og det kanskje en av de tingene vi har fått mest pepper for. Det at vi lar de drømme så stort de vil. Det finnes ingen drømmer som for store. For denne lille innerste kjernen her sånn, uansett hvor liten den så har den store drømmer. Og når de får lov å blomstre, så det sånn, ok, du kan godt drømme om å bli romfartsforsker, selv om du aldri har vært utenfor ditt eget hjem. Det ikke noe feil å drømme. Det kan ikke bli annet riktig. Det kan hende at den personen ikke blir romfartsforsker, men drømmen om å bli det kan være så sterk at vedkommende kommer seg ut av huset, kanskje til og med inn på en skole, kanskje ut i et stykke arbeid, og på sikt i alle fall kanskje jobbe med forskning på et universitet, og kanskje ikke med romfart. Men helt annet. Det får lov å drømme kjempestore drømmer, eller bittesmå. Drømmen kan være å flytte hjemmefra. Men det å drømme så viktig. Og det å ta fra unge mennesker drømmene, eller ta fra barn drømmene, det et overgrep vi påstå. Rett og slett. Og den tiden vi i nå, så tenker jeg at det er jo ikke rom, det er ikke tid for å drømme. Det ikke, altså jeg tenker når jeg var ungdom, så husker jeg da kjeda vi var slitt, og vi dagdrømte, ikke sant?
jeg tenker at det liksom ikke tid til det lenger, eller vi har mistet det litt da. Jeg ser at det i hvert fall, det ikke så mange som har det sånn som vi fikk det den gang på grunn av all teknologi, og at vi på en måte blir spist opp av det tidspresset som skjer. Så jeg tenker det kjempeviktig at det dere gjør i forhold til det å lære barn og unge å drømme igjen. Ja, det superviktig. Altså, en drøm en peilepinne. Det noe som holder deg i driv på en retning du skal ha. Og på veien så kan det hende at drømmen erstattes av en annen. Det betyr ingenting. Men det å drømme, det superviktig. Jeg har sett mange ganger, jeg har sett magiske ting skje når folk får en drøm. I dag, i dette kurset, så begynte alle sammen å bli tydelige på drømmene sine. Og da skjer det magiske ting i rommet. Det ikke ting som lar seg egentlig gjenbeskrive. Det å se inn i øynene på en ung person som har vært demotivert, motløs, full av angst, depressiv. Når de øynene plutselig lyser til i en drøm, en tanke om at jeg verdifull, jeg kan få det til, det en uvurderlig øyeblikk, eller det uvurderlig øyeblikk. Og det jeg tenker det er det jeg ønsker at de som lytter også skal forstå hvor viktig du er. Altså, du så fantastisk dame. Og jeg takker deg på min vei. Altså, jeg tenker at universet kom og fordi at jeg torde å være modig og følge min drøm, så fikk jeg mennesker inn i livet mitt, blant annet der Ingeborg, som gjør at jeg faktisk sitter her nå, som gjør at jeg faktisk reiser rundt i verden med kunsten min. Jeg tenker at det takket være dere menneskene rundt, som faktisk har tro på meg, og på en måte tillit, og virkelig på en måte støtter. Da. Jeg tenker, uten det så jeg ingenting. Det var sterke ord. Ja. Nei, så tenker jeg, de som lytter, på en måte, at om dere har en drøm, så skriv gjerne inn i enten ja, eller tommel opp, eller hva drømmen din er. Vi vil gjerne høre på det. Vi skal snart ta spørsmålene. Hva var det du skulle si, Ingeborg? Du hadde nok klart det veldig bra uten, og likevel. Det superviktig å ha noen som tror på seg, og noen som støtter. Det trenger vi alle. Det det å tenke at du skal klare alt selv, det ikke det beste utgangspunktet. Det en innstilling som ikke egentlig vil bringe noen særlig langt. Det å be om hjelp, det lov. Og det å ta imot hjelp er greit. Og det å hjelpe er også greit. Det er viktig. Og jeg torde å be deg om hjelp, og det fikk jeg. Så det var veldig, veldig bra. Skal vi se om det noen som har spilt noen spørsmål her da, Ingeborg? Eller er det noe mer du vil fortelle i forhold som vi ikke har fått med helt? Det jo... Ja, jeg vet du har mye. Det her, Anita, så ble jeg litt sånn... Jeg begynte å lure på hvor gammel jeg var, egentlig. Fordi at jeg så alle de tingene, alle de prosjektene. Og jeg vet jo at alle disse prosjektene er ekstremt krevende. Og langt over hva egentlig er mulig å gjøre for ett menneske. Jeg har hatt gode støttespillere, men det som jeg vil si da, drivkraften jo hele tiden drømmen. Det hadde ikke vært mulig å gjennomføre alt dette her hvis ikke jeg hadde hele tiden en klar drøm om at dette her skal bli for noen, det skal bli bra for noen, det skal være et tilbud til de som ingen andre ser, og det har vært tanken hele veien, rett og slett. Derfor så blir det mulig å gjennomføre, fordi det en drøm. Ja, så bra. For det var siste bildet vi hadde, var det ikke det? Jeg må innrømme at jeg husker ikke. Jeg tror det var, jo da, det var nok. Ja. Skal vi se, vi er bare tilbake nå, så skal jeg legge ned den. Skal vi se. Ja, kom vi opp igjen? Ja. Bare veldig større. Veldig mye større, helt. Ja. Så nå må jeg bare se litt ned her, så skal jeg se om det noen som har skrevet inn. Her det mange folk på. Erna og Linda og hei hei alle sammen. Bjørg og Beata og Pernille og Maj-Britt og Heidi og Susan og Erna og masse fantastiske mennesker som følger med her. Ja. Og Erna skriver at er med. Ja, viktig, skriver Erna. Ja, det var sikkert det vi snakket om i starten. At det viktig å ha noen som tror på deg. Det tror jeg bare det Erna mener.
Får du se den teksten du nå har, ikke det, Ingeborg? Jo, hvis Erna der, så kanskje hun kan bekrefte om det var det hun tenkte på, at det viktig at noen ser. Så hun har gått ut og kikket etter noen mens hun har sett på dette programmet. Ja, det kan jo hende. Vi kan jo bare fortsette videre, så kan vi se om hun svarer. Det tar litt tid, det litt forsinkelser også på skjermen der. Så skal vi se, og Linda Cecilie skriver, magi fra hjertet, nydelig, gleder meg til å høre dere, sier Linda. Tusen takk. Ja, Linda, magi fra hjertet, det er saker, og det er det eneste måten å skape magi på. Vi sier ofte at det jeg påstår, og jeg kan stå for den selv hvis ikke folk er enige med meg, tillit, det er bare et annet ord for magi. For når det oppstår tillit, og tillit, det kommer fra hjertet. Det er ikke noe du kan planlegge opp i hodet og bestemme deg for, nå skal jeg ha tillit. Tillit er noe som oppstår. Når tillit oppstår mellom to mennesker, da det er magi. I øyeblikken av tillit. Så fra hjertet, ja. Det er sant, Linda. Ja, så bra. Og Bjørg og Beata sier hei, og Maybrit sier hei. Og Pernilla har kommet inn her, og hei, og hopp og glemte helt. Kom inn litt i sendingen her, sikkert. Hei, Pernille. Hyggelig at du er med. Ja, hei til deg, Pernille, og til alle de andre som sitter og hører på og ser på her. Håper at dere henter noe ut av det. Og Erna her, hun skriver at det er et helt fantastisk system, og det var sikkert når du pratet litt om systemet og hvordan det var bygget opp og den dokka, eller når du snakket om Anita da ja, alle laga mine det metodiske systemet, og det er, vi er jo i grunn enige i all vår beskjedenhet at det systemet fungerer veldig bra. Det er godt gjennomarbeidet og grunnlig basert på forskning, så det fungerer veldig fint. Så takk til deg, Anna, tusen takk. Og Pernille igjen, du takker for så hyggelig å bli husket og nevnt, og at dere har vært fantastiske samarbeidspartnere. Ja, jeg kan ikke få til å glemme Pernille. Jeg har jobbet med saken, men det går ikke. Hun gnager seg inn på hodet mitt. Hun er der hele tiden. Jeg vil jo aldri glemme deg, Pernille. Hun husker jo også The Cube of Ibsen, at dere hadde disse samarbeids på de filmene. Det var et kjempestort, gigantisk prosjekt. Og underskudd, da. Det er viktig å si. Det var et underskuddsprosjekt. Det store tap. Det er jeg faktisk ganske god på. Det er jo... Det, ofte så er det sånn at... Ja. Vær så god. Du deler, ikke sant? Og så er det noe med at... Du gir for mye, og så får du på en måte ikke dekt opp ofte. Så hvis det er noen som lytter på, som gjerne vil gi støtte til Frog, så er det bare å komme i vei. De trenger støtte for sitt fantastiske arbeid. Det er kjempeviktig. Det vil jeg også si det når du nevner det, Anita, så vil jeg jo si at næringslivet hjemme i Grenland, de er rause. Og vi har jo faktisk Skagerrak Energi, som vi har en treårskontrakt med, som gir en rund, god sum med penger til ungdom i nærområdet som ikke har støtte fra NAV eller andre ressurser rundt seg, som da får muligheten til å gå i Frog. Det samme gjør R8. Skagerrak er en strategisk partner som er inne med en anselig sum. Og så har vi også tilknyttet bedrift som blant annet er R8 og Ancestrus, som er inne og betaler for to hver i året, to ungdommer eller fler, litt avhengig av hvordan vi fordeler pengene deres, som vi da bidrar til at lokalt i Grenland får støtte når ikke NAV har mulighet eller de har ressurser rundt seg. Så heia både Skagerrak, R8 og Ancestrus, det vil jeg si. Pluss masse gode hjelpere ja. som gir oss ting som kommer da ungdommen til gode. Vi har nevnt i fleng, men da måtte du legge på 2 timer på programmet ditt. Ja, ja. Jeg vil gjerne at dere skal vite, alle som bidrar, at det er ekstremt. Vi er takknemlige for det. Og alt blir tatt opp vare på og utnyttet til maksimale.
Det er kjempebra. Tusen skriver at det er fantastisk arbeid å skape et bedre samfunn, for det er jo det dere gjør. Dere bygger jo på en måte fra grunnen. Ikke sant? Vi må jo starte med barna i forhold til det å få et bedre samfunn. Da. Ja, alle vet jo, alle vet, fordi, eller de fleste leser nyheter. Personlig så gjør jeg ikke det, for jeg får alle nyheter servert 15 ganger om dagen uansett. Men jeg prøver å unngå det, for det blir trykt inn. Men i hvert fall så vet vi at samfunnet brister veldig mye i tilbudet til barn og unge i dag, som av ulike grunner ikke er i skole eller jobb, for de blir yngre og yngre, og de er dønn ulykkelige, og det er ikke lett å tilby dem noe å gro på. Skolen gjør det beste de kan, men de når ikke fram på alle elevene. Og når de ramler ut derfra, så er det digert hull med mennesker som har det helt forferdelig. De har det skikkelig ille der ute, ensomme og ulykkelige. Og det er de vi bygger for. Og vi trenger de, vi trenger alle sammen hvis at vi skal kunne fortsette å ha det livet vi har her i Norge, eller i Europa generelt. Så trenger vi alle disse ungdommene. Det er 6 millioner nå som er utenfor i Europa. 6 millioner ungdom som står på utsiden. Det er veldig mange. Det er hele Norge. Da. Og det er registrerte, så har vi masse mørketall. Så vi er for alle som kan bidra, altså alle som ønsker å gjøre noe. Og jeg tenker at det bare det som er i min nærhet, da, så tenker jeg ungdom og som kanskje stryker, ikke sant? De stryker på eksamen, og så får de ikke mulighet til å gå videre, og så får de i hvert fall ikke jobb. Nei. Og jeg tenker det er kjempefrustrerende. Det kan gjøre så vondt for den ungdommen som på en måte faller helt på utsida, ikke får, du blir ikke sett i det hele tatt, føler seg helt lost. Ja, vi får daglig besøk av de daglige telefoner, daglige mailer, daglige henvendelser på Facebook, på Instagram, på Snapchat og hvor det måtte være. Så fra ungdommen selv, og også fra foreldre, og fra organisasjoner i samfunnet som jobber med barn og unge. Og vi har plass til flere. Jeg mister jeg, Anita. På en måte å bidra til andre, men også at det bidrar til seg selv. Tenk på veldig mange av disse ungdommene som faller mellom alle stolene og er dønn ulykkelig og sitter på utsida. Noe de er veldig gode på, det er å anta om andre. Antar at når jeg går på butikken, så kikker de der inne på meg, og den antagelsen gjør at de velger å ikke gå på butikken. Og den antagelsen, det er jo bare en tanke. Den er helt ufarlig. Men den gir en ganske dramatisk følelse da, som gjør at de vil ha vær å gå på butikken. Og da blir jo antagelsen ganske skummel. Og det er noe mennesker generelt er gode på, det er å anta. Men det er noe dritt. Ja. For antagelser vil skape begrensninger, i hvert fall begrensende antagelser. Og det er jo de vi automatisk tenker mest. Mm. Jeg tenker det er så mange som også mister... Altså, på en måte sliter litt på skolen, synes det er kjedelig, synes det er vanskelig på skolen, og egentlig ikke orker å liksom er de ferdige med kanskje ungdomsskolen eller videregående, så orker de i hvert fall ikke å gå videre. Og de har jo ingen mulighet, de får jo ikke jobb, og det blir veldig tungt. Ja, vi får de ytterpunktene av ungdom, vi får ungdommer som pisker seg selv kjempehardt på skolen, ja. Og nesten senker seg fordi de ikke får seksere og femmere på alt.
og blir så selvpiskende at de sliter seg ut, de kommer også. Fordi de kjenner ikke på at de lykkes. Så kommer de da sammen med han eller hun som ikke har fullført ungdomsskolen, som ikke har noe fag fra videregående, og som kjenner seg mislykket på den siden. Og så har du de som har gått halve videregående og droppet ut, som føler at de ikke har gjennomført, og føler seg mislykket. Ingen av de er det. De kjenner det sånn fordi de ikke har gjennomført noe, eller fordi de ikke gjennomfører bra nok. Det spiller ikke noen rolle hva som er utgangspunktet, for resultatet er at de føler seg ulykkelige og har det dårlig, og de utvikler ofte angst, alle sammen. Ja. Kanskje går inn i depresjoner, sånn at en måte å ha det vondt på er ikke noe bedre måte å ha det vondt på enn en annen. Så vi får alle utgangspunkter inn i våre treninger, det gjør vi. Ja. Og Erna skriver at hun tenker på alle ungdommene som faller utenfor, så det er det vi snakker om nå, at det burde vært et fast program på alle skolene. Jeg tror at det kunne redde mange, og det tror jeg jo faktisk, for jeg tror at det er mange av de som er skolelei, og som de har mistet inspirasjon, de har mistet på en måte troen på seg selv i skolesystemet, da, på en eller annen måte, tror jeg. At det blir på en måte, jeg vet ikke om... Jo, vi har fått lov å være og jobbe i skolen, og det er veldig effektivt. Det er veldig lett å snu en trend i skolen. Og vårt ønske er jo at vi skal være en del av undervisningen. En naturlig del av undervisningen. At identitet er på agendaen. At livsmestring er på agendaen. Ja, det har stått på de nye læreplanene at livsmestring og folkehelse skal være en del av skoletilbudet. Men det lille som er levert av det blir spredt på alle fagene, så det blir liksom ikke noe. Det blir ikke et fag livsmestring, det blir ikke et fag identitet, og det burde det vært. På litt linje med et vanlig skolefag. Absolutt. Og det kjemper vi veldig for. Så hvis noen av de som ser på Anitas TV her, jobber i skolen, så hjelp! Vi trenger hjelp å komme inn i skolen. Barneskole, ungdomsskole og videregående. Veldig bra. Og Maj-Britt synes at du er fantastisk. Det er fantastisk. Ja. Det sier du der. Ja. Skal vi se. Og Erna skriver at jeg fikk starta min drøm i 2005. Starta egen bedrift. Alternativ behandlinger etter utdanningen innen dette. Ok. Mm. Hvor er Erna i verden? Hun er inne på nettet her. Jeg vet ikke om hun datt ut nå. Hun sendte i hvert fall en melding her at vi ble borte på skjermen. Jeg håper at hun er tilbake her. Ja, jeg tenkte, bor hun i Grenland? Det vet jeg ikke helt. Jeg lurer på om Erna, bor du i Sandefjord, Larvik, borti der kanskje? Det er jeg litt usikker på hvor hun bor. Jeg bare... Hun skriver også at jeg har så mange drømmer innen kunst og kunne kommet videre, og hun maler en del også. Så, altså, folk har drømmer. Ja. Jeg vet ikke helt hvor hun bor, da. Nei, det betyr ingenting. Jeg bare tenkte hvis hun var der, så er det bare oppe. Ja. Jeg tror det ble litt sånn, vi mistet kanskje. Ja, hun er i Bergen. Hvor i Bergen? Det var ikke i Sandvik, Lærvik eller Sandfjord. Jeg hadde en telefon fra Bergen for ikke så veldig lenge siden fra en jente på 13 år som ringte, eller 13 år, hadde akkurat begynt på ungdomsskolen. Hvor gammel er de da? 13 eller 14? Det går vel i 8. 9. kanskje, eller 8. 7. 8. Hun ringte inne fra et toalett på skolen. Og jeg visste at hun var der, for navnet sto i displayet, men jeg hørte ingenting. Helt stille. Og så hører jeg at hun gråter og er helt stille, og så banker det på toalettdøra, og så blir navnet hennes ropt ganske høyt og bryskt av en mannestemme. Hun svarer ikke, og mannestemmen på utsiden fortsetter å banke på døren og sier at du må komme, vi begynner nå, og du skal ha mattetest eller matteprøve, jeg husker ikke hva han sa, og forsvant. Ikke et ord, ikke et spørsmål, hvordan har du det der inne, hva er det som skjer? Det som var viktig, det var å komme på en mattetest. Og da blir jeg ganske opprørt. Hun som satt der inne, hun ville snakke om å ta livet sitt.
når hun begynte å snakke med meg senere. Mm. Og når hun sitter der, og vi snakker om å ta livet sitt, og han står på utsiden og snakker matematikk, da er det hun som er veldig skjevt i det systemet. Mm. Jeg sier ikke at det er normalt i skolen, for jeg tror at de fleste lærere i aller største grad ser elevene sine, og så klarer de ikke å se alle. Men jeg synes det var et ganske dramatisk, dårlig eksempel på hvordan de møtekommer en elev som har stengt seg inne på et toalett. Vi gjør vel ikke det sånn helt uten videre. Men vi snakket sammen i 2 timer før hun da valgte å gå hjem den dagen hun ikke går til skolen. Så, men hvordan hadde hun fått tak i deg? Hvordan hadde hun fått finne deg? På nettet. Ja. Finne meg på nettet. Jeg er veldig synlig på nettet og gjør meg veldig tilgjengelig. Mm. Hun hadde også en bekjent i Bergen som har vært i kontakt med oss veldig mye. Som hun da hadde hørt om dette her, og så hadde jeg finnet på nettet, hadde jeg finnet telefonnummeret mitt. Det har jeg jo selvfølgelig 100% tilgjengelig. Mm. Det ingen åpningstider eller lukketider. Tar jeg ikke telefonen når jeg ringer, så ringer jeg opp igjen, og sover jeg, så tar jeg ikke telefonen. Mm. Og jeg tenker, det sånne mennesker, sånn som du, Ingeborg, er bare, det er så fantastisk. Jeg har liksom ikke ord på hvor fantastisk det er. Du redder jo mange liv. Ved å bare se folk. Det er lett å se folk. Det jeg kan ønske meg i verden, det er at flere tør å spørre. Jeg er helt sikker på at alle mennesker ofte ser situasjoner som de lurer på. Hva er det som skjer der borte? 3-4 små barn, 5 barn, 1 på utsiden, 3-4 klassiske, sånn type ekskludert barn. Det er ikke farlig å spørre hva er det som skjer her. Mm. Det er ikke det. Eller den som ikke får lov å stå under taket på busslommet. Jeg skjønner at folk er redde for å blande seg, særlig etter episoden Erik Kristiansand. Jeg forstår det. Og alle skal vurdere før de stiller et spørsmål om det er noen risiko der. Men det er veldig mange ganger at jeg bare stiller et spørsmål. Jeg har mer enn en gang møtt på barn i vår lille by i Skien. Jeg kaller det barn. Det er noen ungdommer, 13-14 år, som sitter alene et eller annet sted og gråter. Det er klart jeg går bort og spør hvordan de har det. Noen ganger løper de fra meg, noen ganger blir de sittende. Men det å gå forbi, det kunne jeg ikke gjort. Og det synes jeg ingen skal gjøre. Det å spørre hvordan folk har det og tørre å høre på svaret, det er ganske viktig. Eller spørre naboen hvordan han eller hun har det, og tørre å høre svaret. Det kan være at det svaret kan være ganske skummelt, men bare det å gjøre det, det hjelper veldig mange. Det vet jeg. Ja, det er jeg helt enig i. Ja, det er så viktig, altså. Og Maj-Britt også sier at det er tragisk at det ikke blir sett og forstått. Men jeg tror det handler mye om at vi har liksom glemt å bry. Vi har ikke tid på en måte, for det skal være så i rammer, og det skal være så i... ja, i hvert fall på skolegrønn så skal det være så i rammer og du skal liksom rekke å gjøre men så glemmer vi liksom å være i livet ja og igjen så vil jeg si at inni skolesystemet så finnes det mange fantastiske lærere som virkelig gjør sitt beste men det systemet i seg selv nekter de veldig, det er ikke noen stor grad av fleksibilitet for hvordan de kan velge å gjennomføre sin undervisning, jo de kan velge hvordan de vil gjøre det så lenge de er gått gjennom disse mattestykkene eller vært gjennom det historiske kapitlet. Kan de sikkert få lov å være lekende, men det med å ta ut fagene og snakke om å være, snakke om identiteten, det er det ikke noen slingringsmål på. Det skal vi jobbe med mer. Ja, virkelig. Ja, det må jeg si. Det glemte jeg å si, Anita. Ja da. Det er veldig spennende. Vi har fått en helt fantastisk kontrakt, hvor vi skal være, hvor vi er da valgt ut pitte lille selskapet i Skien. Vi har valgt ut å være norsk ekspertise, eller ekspertise vi er valgt fra Norge, til å være ekspertise i et 3-årig prosjekt med Romania, Bulgaria, Italia og Spania, hvor 1600 ungdommer NEETs kalles de, not employed, not in education, not in training. Ungdommer utenfor skal utdannes gjennom Frog Leadership og livsmestring, sammen med et entreprenørskapsprogram.
som organisert av New Achievement Europe. Det spennende. Det nettopp begynt. Jeg har fått glemt det. Ja. Så da skal vi ha... Jeg tror det 60 voksne som da jobber med disse ungdommene i de fire landene som kommer til Norge for å utdanne seg da som trenere. Og så skal vi følge dem opp i de respektive landene. Det så gøy at jeg kjente at jeg ble glad i hele meg på et lite øyeblikk. Da munner det litt. Det munner litt. Når det kan bli så mange i ett prosjekt som får hjelp. Mm. Og når du sier det 6 millioner, så det jo noen å ta for å si det sånn. Ja, og det har jobbet alle. Det ikke noe konkurranse her. Det bare å hive seg på hvis det flere som vil gjøre denne jobben. Ja. Skal vi si, så spennende, sier Erna. Heldig de ungdommene, fantastisk. Gratulerer og lykke til. Det flere som vil gratulere her. Ja. Jeg ser jo vi har holdt på, vi har kunnet snakke hele kvelden, vi Ingeborg. Det kunne vi jo gjort. Det fint å slutte med det. Ja, det veldig hyggelig. Og jeg vil bare fortelle en liten episode, eller en liten historie om hvordan Ingeborg har hjulpet meg. Da. For jeg tenker at jeg møtte Ingeborg på et veldig sånn skummelt tidspunkt i mitt liv, hvor jeg var veldig modig, jeg startet min egen bedrift, og Ingeborg, hun ba meg med på noe som heter BNI, jeg vet ikke om dere har hørt om det, men det i hvert fall Business Network International, og der det masse fantastiske, flotte, hva skal vi si, forretningsfolk fra, var det Telemark eller Grenland, eller? Den vi var på da, det var Grenland. Mm. Ja. Og jeg som har skikkelig skrekk for å da stå foran og fortelle, og sånn, så sier Ingeborg til meg, du må bare finne en presentasjon og fortelle litt om deg selv. Og jeg bare tenkte, hva skal jeg si? Jeg kommer til å få hjerntepe sånn som jeg alltid gjør, ikke sant? Så reiste jeg meg opp og så sa jeg, hei, jeg heter Anita Bjørbæk. Jeg har startet en kreativ kunst. Og mine verdier at du skal få kjærligheten til deg selv og gleden i hverdagen. Og klarer du det, så vil du nå målet mitt som at du god nok alltid. Og jeg ser jo alle de som sitter der, de bare kikker på meg og tenker, ikke sant, i 2013, hva det som snakker om kjærlighet og liksom sånne ting da, ikke sant? Det er nå vi snakker om det. Så jeg var noen år litt tidlig ute. Men så reiser Ingeborg seg opp, og så sier hun, jeg så stolt av å få lov til å ha med Anita som gjest i dag. Og jeg tenker at det var en sånn, at du så på en måte meg, at du kunne være stolt av å ha med en som meg, ikke sant? Altså, det ga meg så utrolig mye, så tusen takk for det, Ingeborg. Det har virkelig satt spor, altså, at du trodde på meg, og at du faktisk sa til alle disse 40-50 menneskene som jeg ikke kjente, og som virkelig var sånne store forretningsfolk, at du var stolt av å ha med meg. Det er typisk deg, da. Det var hyggelig sagt, Anita. Tusen takk. Jeg husker det utmerket godt. Ja, så bra. Men hvor kan lytterne finne deg hvis det noen som interessert i å få kontakt med deg eller lyktet og døtter eller frog da? Eller, Jeg veldig lett å nå. Jeg har en telefon som ligger på alle nett. Det 915-940-80. Og jeg har en mailadresse som ligger på Lykseth-sidene. Det ingeborg@lykseth.no. Og jeg på Snapchat, jeg på Instagram, jeg på Facebook. Flere steder på Facebook, både som privatperson og som Lykseth og som Frog-side. Ja. Lett å få tak i. Så egentlig bare skrive Ingeborg Lykseth i Google, så kommer det opp masse. Ja, det gjør det. Det er bare å ta kontakt hvis det noen som ønsker å vite noe mer, eller ha et spørsmål, eller ja, noe de lurer på. Bare ringe, eller ta kontakt. Hvis ikke jeg tar telefon, så ring jeg på. Sender du en sms, så er du garantert å få svar, selv om jeg ikke kan ta det. Kjempebra. Så tusen takk for at du har vært med i dag, Ingeborg. Jeg så takknemlig og glad for at du har vært med på dette programmet, og jeg håper også at de som har lyttet også har fått tatt del i reisen din, og i hvert fall en del av reisen din, og sett hvor dyktig du og hvor mye godt du gjør for unge og voksne også, fordi at du har jo både for ungdom i forhold til Frog, og du har jo også i forhold til gründere, og, eller ja, du hjelper jo egentlig alle, tenker jeg da.
Så og dersom du synes at dette innlegget var noe for som andre også kunne være interessert I, så bare gjerne lik og del dette innlegget. Så blir jeg kjempeglad. Og denne sendingen blir gjort mulig av At Office, som selger kurs og veiledning I økonomi. Og tusen takk også til deg som var med I kveld, og jeg håper, selv om vi var litt uheldige med at det brøt, så tror jeg vi har kommet på igjen, og det jo kjempebra. Så tusen takk til både Ingeborg Lykseth og dere som var med, og så ønsker jeg dere fortsatt fargerik og fin kveld. Ha det bra! Ha det bra! Tusen takk!